Til gjengjeld eksporterte vi fisk, trelast og bergverksprodukt. I denne filmen viser vi hvordan kirurgiske instrumenter skal vaskes, desinfiseres og steriliseres. Naturen er en viktig leke- og læringsarena. Hengkinge! Oi, oi, oi! The process by which solids are transformed directly to the vapor state without passing through the liquid phase. Kraft, evne til å utvikle kraft, som kanskje skiller seg litt fra muskel- og skjelettestingen. Så skal vi lage romfigurer ved hjelp av sirkler og trekanter. I året da, 12.000 kroner, 19.000 kroner.